Hei hei, og velkommen til NRK Unormal. Altså, nå prøver jeg å snakke her. Skal vi bare kjøre i gang da, eller? Ja, da tror jeg vi. Da tror jeg vi sier at vi er klar. Da er vi klar. Jep, hepp, jep. Det er så mye magisk med Disney-filmer. Plutselig så begynner de bare å bryte ut i sang ut i lufta. Du får magi, eventyrlige slott, og alle kan fly. Ja, jeg kan ikke fly, og det er ikke bare å være Disney-prinsesse heller. Altså, har du sett? De har så svære øyne, og så vidt at de har midje, og Disney-prinsene, de har sånn kantet fjes. Sveisen bare sitter hele tiden. Det er litt sånn uoppnåelig, det der. Men hadde ikke vært litt artig å se hvordan kjendiser hadde sett ut som Disney-karakterer? Vi starter med Victor Sotberg, og han ser jo litt sånn ut som en sånn Disney-prins allerede. Men det er mange av dere som har foreslått å gjenskape Olaf fra Frost. Så da, Victor, gjør deg klar for vinteren. Det første man gjør her er jo å se hvordan Olaf faktisk ser ut. Og bare vri hele fjeset til Victor inn oppi der. Jeg trodde ikke det smilet der kunne bli noe større. Men heisan. Okay, dette ser jo faktisk ganske nasty ut. Olaf som er så søt, og Victor som er så søt og koselig. Men hvordan bildet blir til slutt, det får du se litt senere. Det blir artig å se hvordan du ender opp, Victor. Nå er det min tur, og jeg skal være Cruella de Vil. Og da trenger jeg jo en kåpe, men Cruella de Vil er ikke fornøyd med egen kåpe. Hun vil nå ha litt dalmatinerpels, og det har vi her, så... Eneste grunn til at jeg vil ha Cruella de Vil er fordi jeg må ha en unnskyldning til å ha hunden på opptak. Heisan, sveisan. Hva heter du da? Jeg heter Cruella de Vil. Jeg har tenkt å la kåpe av pelsen din. Den blir så fin, den. De som er så fin. Fin og prikket. Og... Nå har jeg jo ingen prikket på den her, ikke sant? Jeg må jo ha litt flere i skapet. Nei, det er bare tulla. Det er bare tulla. Jeg er snill, Cruella. Ja, nå la han sånn inn. Jokus. Dette er det mest diva-øyeblikket jeg hadde i mitt liv. Jeg sa, å gud, av meg, hvor er tjenene mine? Det neste vi skal disneyfisere er Jørgine, also known as Funkygine. Og med det lange, fine, brune håret sitt, så tror jeg at Pocahontas må være den rette personen å etterligne. Å, nydelig omgivelse. Plutselig så var hun i naturen. Ut på tur via litt redigering, det er jo drittchill. Pocahontas, alle sånne Disney-tegneseriefigurer har sånn ekstremt langt og fint hår, som bare ligger perfekt i alt vær. Men vi som har langt hår vet jo at det ikke bare å være i vind og blæst med langt hår. Disney har jo fått en del kritikk for hvordan de fremstiller damekropper. For eksempel så har de ekstremt lange halser, en tynn lang hals, og veldig tynne håndledd, og ekstremt liten midje. Og hvis du ser nøye etter, så er til og med øynene større enn selve midja. Og det blir veldig rart når du begynner å tenke over det. Men vi går videre til Ariana Grande. Se på det bildet her. Hun ser jo allerede ut som en Disney-prinsesse, så... Er det så mye mer å gjøre her? Ariana er jo ekstremt lik Askepott fra begynnelsen av. Her er det bare å gjøre kjolen litt mer blå, og øynene litt større, og svush, svush, svush. Så var vi der. Den neste prinsessa er Merida fra Modi, og dette er Pixar sin første kvinnelige hovedrolle. Og designerne bak Merida, de ga henne en litt sånn annen look enn denne overdrevne, tynne looken. Fordi de tenkte at kanskje er det bra for jenta å ikke ha et helt uoppnåelig ideal. Hadde det ikke nå vært kult å se The Cheryl fra Riverdale, altså Madeleine Petsch, som Merida? Madeleine Petsch er jo i utgangspunktet ikke så ulik Merida. Men her ser vi jo hvordan animerte figurer blir helt merkelig i fjeset. Man har ikke merket det når man ser film, men det her ser jo ikke bra ut! Veldig lite fjes, men svære øyne. Og så har de på en måte alltid brynene oppi panna. Selv om begge i utgangspunktet er ganske like, så må det likevel gjøres
ganske mye før Madeleine Patch ser ut som en ekte Disney-figur. Den siste vi skal disneyfisere i videoen her er Sana fra Skam, eller Iman Meskini som hun egentlig heter. Veldig mange av dere ba oss om å gjenskape Belle fra Skjønnheten og Udyret. Og hvorfor ikke bare gjøre som de her, som har gjenskapt mange Disney-prinsesser med hijab, eller Queen of Luna på Instagram, som også har gjenskapt mange med hijab. Veldig kult. Iman, din tur! Veldig vakker til å begynne med, og så med den kjolen der, ja. Å, fytti grisen. Åh, ja, den kleder du. Og så må vi selvfølgelig hijaben match. Her er det jo egentlig bare å få på seg en kjole og match hijaben til kjolen, og selvfølgelig bli plassert i et vakkert slottsrom. Cruella går jo alltid rundt og sigger, så har hun sånne munnstykker for meg lang. Jeg sigger ikke, så da blir det spisepinne. Cruella, du spisepinne. Jeg bare fikser det i post, og skoene mine er gul. Cruella har røde sko. Mikael fikser det i Photoshop, vet du. Går bra. Null stress. Film på Mikael. Mikael, ikke sant? Du fikser det? Ja, vi tar det i post. Post betyr etter. Skutt mot meg, som deg. Og så må du være litt overlegen, Lyda, så ser du litt ned på hundene som du skal holde deg sånn her. Ja, veldig bra. Hallo! Nå har det bare krøllet seg fast. Hva er dere holdt på med nå? Nå er det plutselig litt sånn voksen film her. Ok, Lyda, pass på attituden din, da. Det eneste er at vi ikke ser de små hundene, får jo stå bak deg. For noen der Ulrik kommer mot kamera og drar deg litt mens du og så ler du litt. Og så kan noen lukke Ulrik litt bort her. Ja, der da. Der da. Åh, så dratt jeg blir. Og så tar den hånda der foran. Yes. Litt sånn her. Ja, ja, bra. Fint. Det er viktig liksom å si lyden eller flyr hvis man skal være glad, for da blir det så mye mer naturlig. Haha! Jeg tror jeg har fått parrykk i øyet. Jeg har jo ikke 101 dalmatinere her, men med litt manipulering så får vi se hvordan dette bildet blir. Her popper det opp, som på et valpefarm. Så med mange bilder satt sammen, så blir det plutselig veldig mange dalmatiner. Vi har jo ikke klonemaskin, men vi har kloneverktøy på Photoshop. Fra å ha 4 hunder på opptak, så ble det 18 på bildet. Ikke helt 101, men det er jo flaks. Ellers så hadde jeg hatt akkurat nok til å lage kåpe, og det er veldig mye. Tenk å ha så mange hunder rundt seg. Det ser faktisk skikkelig fin ut som Olaf. Som sagt, dere traff jo midt i blinken. Det er jo en skikkelig Olaf. Det er jo det. Min favoritt Disney-figur er faktisk Belle, så nå ble jeg veldig glad. Så fin jeg ble! Altså, jeg synes det er gult. Gi meg en skinny som Belle. Good choice.
Takk for at du så på. Husk å abonner, eller så blir Tino her til pelskåpet. Vil du ha det ikke? Nei, vil du ha det ikke?